skal ned til Kristiansand for å lage en film. Men jeg har litt dårlig tid, så jeg har ikke lyst til å lade på veien ned. Så nå har jeg lånt denne Audi e-tron 55, så kan kjøre en rekkevidde til å kjøre ned til Kristiansand, setter jeg på lading mens jeg filmer, og så kjører jeg tilbake igjen. Så det skal bli en fin tur. Da har jeg kommet til Kvinesdal, og her har de stengt tunnelen og bruna over Fedafjorden. Så vi må kjøre rundt Kvinesdal. Det blir en del mer kilometer og litt stigning, men det skal den by klare fint. Da har jeg kommet frem til Kristiansand. Jeg har ca. 100 km igjen i rekkevidde, og da er det bare å lade litt mens jeg jobber, og så kjører jeg tilbake senere.